er videoblogg. Videoblogg med Henrik Sagdalen. Kanskje vi skal ta det bedre. Jeg hater skating. Slutt å skate, da! Olav Gallis! Hva skjer det? Det er gangster, og så kjøser tids på den der Go All Day, eller hva det heter for noe. Åh, ah, footage. Åh! Ah. Nye free running film. Wow! Flikk den! Jeg flyttet. Flyttet en dildo den her, da. Kom igjen, da. Han holder her, altså. Nei, han holder jo her, han bare faen, ja. Åh, faen. Nå, det er jævlig vei.